Velkommen til Trond Sejersted Bødker. Takk skal du ha. Du er da leder, som det heter nå, i Kragerø Seilforening. Men du er blitt kjent for den fantastiske videoen du laget med drone over en kragetørn som seilte gjennom de helt utrolige krinker og kroker i skjærgården. Ja, den har blitt vist noen ganger. Den er blitt internasjonalt veldig godt kjent. Så den legger vi inn i dette, ja, morsomt, denne sendingen, så det er veldig morsomt. Dernest så skal vi presentere et prosjekt som du holdt på med en stund, nemlig konserveringen av en nydelig finjolle, ja, bygget i 1951 av ingen ringere enn Birger Bråthe, som jo er Kragerø Seilforenings store sønn, det må vi kunne si. Ja. Det var den eneste finjollen han har bygget, men den bygget han til en del for din far, og den eksisterer i beste velgående i dag. Den har, fremstår i ny prakt. Den fremstår i ny prakt. Det kommer i bladet. Ja, det er hyggelig. Men du skal fortelle litt om Kragerø Seilforening, for ja, den har jo ligget litt annet nede, det er vel ingen overdrivelse å si. Så da du kom inn i fjor, så hadde du en jobb å gjøre. Ja, jeg ble jo spurt om jeg kunne være med da, som styreleder. Mm. Og det hadde jo egentlig tenkt jeg skulle begynne som menig styremedlem, men det var ikke det de var ute etter. Nei. Så som første badegjest så slapp jeg til som styreleder, og det var egentlig greit å bli leder, da, for da kunne jeg sette agendaen litt friere. Mm. Så det har jeg brukt mye tid til. Ifølge kona mi så går det litt for mye tid. Ja, nei, halvparten av min våkne tid. Det er ikke helt riktig, men det føles sånn av og til. Men nå skjer det jo mye. Ja. Absolutt. Så. Du skal fortelle litt hva som skjer. Ja. Det er det vi gjør. Vi, for det første så har vi nå gått fra 2 til 3 jodsetter. Vi var så heldige at vi fikk en stor og saftig og fin gave fra Gjensidigestiftelsen nå i høst til å kjøpe en jodsetter til. Det betyr at Kragerø Seilsportliga går fra å ha 2 båter til 3, og det gjør at vi er nå oppe i 9 lag, og det ble tegnet fort som bare det. 9 lag og ca. 50 seilere som skal være med i Kragerø Seilsportliga nå på våren og høsten, med 6 regattadager, 2 damelag, og kanskje et juniorlag, kanskje det blir et rent juniorlag. Mm. Det er veldig moro. Ja. Veldig moro. Så dere skal trene selvfølgelig da i Kragerø frem til da? Ja. Og da har du båtmateriellet der, det er en stor fordel. Ja, vi har båtmateriellet der. Mm. Så vi får den siste båten levert nå i løpet av våren. Det er jo imponerende, 3 J70, det er ikke så mange foreninger som har mer enn det. Nei, det var jo et par stykker, et par ildsjeler som startet det og finansierte det første. Mm. Og så ble det jo litt nede på grunn av covid, så vi måtte legge seilsportligaen litt i møllpose. Mm. Og så klarte laget fra Kragerø å komme seg opp i Eliteserien, hvor de seilte i fjor. Mm. Der var konkurransen litt vel tøff, og så nå er vi tilbake i første divisjon. Okay. Men med store ambisjoner om å komme videre. Mm. Og så er det et underlag. Nå har vi et juniorlag. De har ikke sett helt sammensetning, men det er helt nytt. Mm. For vi akkurat setter i gang nå med vårseilingen og over påske. Hvordan legger dere opp treningen da? De seiler og vandrer i gata med disse 3 båtene med forskjellige mannskaper? Ja, pluss treningsdager. Mm. Så vi har en kjerne på 5-6 stykker som kurser de nye. Så vi har en del av de nye får nå inn teorikurs. Det er flere nye seilere som får teorikurs og lærer seg dette fra bunnen av. Får veldig spesifikke oppgaver ombord. Og så kjører vi treninger og båtdeling. Ja. Så vi kommer til å kjøre trening for lagene, og så har vi båtdeling hvor folk kan tegne seg, og vi kan ta ut båtene gjennom hele sesongen. Og da seiler du på de samme type baner som du skal seile med Siriga? Ja, stort sett. Mm. Ja, det er bare baner. Ikke noe fastmerker. Det er jo alle seilere som har dritt, det er jo selv bare faste nøkker i Kragerø. Ikke for koggen og ternene, men jeg synes vi er helt topp. Ja, det er ganske krevende. Ja, det er krevende. Ja. Vi skal snakke om Kragerø-ternene og koggen etterpå, men vi skal fullføre litt dette med J70-ene, som er veldig spennende, og betyr jo helt sikkert en ny giv for foreningen. Absolutt. Mm. Hvor mange medlemmer er det i Kragerø-ternforeningen i dag? Vi er nå 200 og... Kanskje i slutten av uka. 228, tenker jeg. Akkurat. Det kommer stadig noen nye. Vi har gått opp fra 175 omtrent, som vi var, eller 170 som vi var for i fjor. Mm. Så det kommer på. Er hovedtyngden lokale medlemmer, eller er det? Nei, det er blandet. Jeg har ikke akkurat fordelingen, men vi har på seilcampene våre så har vi ca. 50% lokale, 50%
ferie. For Kragerø er en av de foreningene som har hatt størst tyngde med sommergjester. Ja. Det går jo fra 10 til 50-60 000 mennesker i byen. Ja, og det gjelder jo særlig Kragerøterna, som jo er typisk sommergjestbåt. Ja, det er typisk sommergjestbåt. Mm. Der har det vært litt daft også i siste. Der har det vært litt daft. Men jeg har jo, jeg personlig så mener jo jeg at alle som har båt med en mast hvor du kan sette seil og holder til i Kragerøskjærgården, burde være medlem av foreningen. Så det er jo målsettingen da. Og, ikke... og din familie har 6 båter, så det kan det komme mange derfor. Åtte til og med. Åtte tror jeg vi har nå. Ja. Men de er alt for slappe, de også, så det er noen av oss som er ivrige. Ja. Det er liksom Skåter Rundt som er den store, Skåter Rundt, også samlet, er det NM nå selvfølgelig. Ja, Skåter Rundt samlet 30 båter i fjor, og nå har vi nytt av året i fjor, som var egentlig Jens Ludvig Høst som initierte at vi legger klassemesterskap og Skåter Rundt sammen. Ja. Så Skåter Rundt er en av regattene i klassemesterskapet, ja, kjempemoro. Det er jo en god del selvfølgelig. Så har du bare individuelle plasseringen i Skåter Rundt da, som da teller. Så det teller 2 av 5 regattaer. Ja, nettopp. Så det er håpet med at det kommer flere opp i bygget da? Ja. Men vi er bare, vi var bare en 10-12 båter på første dagen da, som er klassemesterskapet, liksom. Ja. Den delen av det. Ja, så da kommer det litt flere med nå i år. Håper det, håper det. Og så er det sommerregatta, og så er det selvfølgelig sommerleir for barna. Det er også veldig viktig. Fortell om det. Sommerleir har vi hatt i nå noen og 20 år. Ja. Siste uken av juni. Vi er oppe nå, vi hadde vel 58 barn og ungdom i fjor. Halvparten var fastboende. 30%, nesten 40% tror jeg, var jenter. Kjempebra. Som er en, en stor, det er alltid veldig moro. Og så hadde vi, i fjor fikk vi også penger av Gjensidigestiftelsen, så vi hadde Saltnevnt seil og moro i 4 uker, hvor det var gratis seiling for og med ungdommer. Vi hadde 17 ungdommer som hadde sommerjobb, og de kjørte, styrte Holmen og hadde aktiviteter hver dag. Litt sånn av sikkerhetsmessige grunner så måtte vi begrense oss til 20 per dag, men vi hadde jo en venteliste på opp til 15 unger. Er det venteliste til sommerleiren også? Nei, ja, den er sånn, den fylles opp hvert år i hvert fall. Må du være medlem for å være med på det? Eller? Vi har hatt at du blir medlem. Men vi, skal, vi legger kanskje det litt om nå, hvor du får en rabatt som medlem. Hva slags båter selger du da? Nei, da har vi jo en 12-13 optimister, vi har noen fevar, vi har noen lasere, og så har vi en hobby, så en liten hobby. Akkurat. Så det var veldig moro for de, den er trygg og god for de aller minste. Ja. Og så brukte vi faktisk joddsøttene litt grann, for vi prøver å... henge opp gulleroten litt oppe og opp og frem. For en del av dem. Hvor gammel skal man være for å være med på den sommerleiren? Det er fra 8 år oppover. Akkurat. Så har vi noen juniorleir da, som er de litt mer erfarne og eldre siste dagene. Så de fra 8 år oppover, de er som oftest ganske ferske selvfølgelig? Ja, og jeg har ikke akkurat tallene på det, men fordi de som vi hadde i Saltnevnt seil og moro, så var, var 90% hadde nesten ikke seilt før, og 80% var under 12. Akkurat. Men da bor de hjemme, så foreldrene må komme hente og bringe. Ja, da bor de hjemme. Og det tar hvor lang tid på dagen et sånt program? Nei, det går fra 10 til 4 eller akkurat. Noe sånt. Ja, nettopp. Ja. Veldig, veldig bra. Hva er ambisjonen da? Dere vil gjerne rykke opp i Eliteserien i Mesterligaen selvfølgelig, men, men dere vil også ha litt mer bredde. Hva er bredden? Det er motto vårt, det er seilglede for alle generasjoner. Ja. Og vi, vi har jo... Vi har jo alt fra de, de små, der, altså det er junior-biten vi virkelig må jobbe med. Mm. Nå har vi et stort joddsøttemiljø, og så har vi en gjeng med kongseilere. Ja. Og de er, jeg trekker, ville trukket snittalderen litt ned der. Ja. Og de har, de, men de seilte 24 regattaer i fjor. Ja. Fantastisk. Ja. Vært ivrig. Veldig ivrig, og så samles de, så har de det sosiale etterpå. Ja. Og så har de, de er jo kjempe, de er litt opp i årene, men de er jo moderne, de driver med båtdeling, de har partsrederier på disse båtene, så de har kjøpt flere båter tilbake til Kragerø. Og så har de bygget noen relativt nye båter også, faktisk. Ja, ja. Altså det er veldig moro. Så det er veldig fint. Belve da, som jo var ganske aktiv i Kragerø. Litt forsiktig noen år, ser det ut som. Ja, er det noen igjen? Ja, det er absolutt noen igjen, så det er noen par-tre stykker som stiller på disse tirsdagsregattene, og sommerregatta og... Og Galeiodden da, som er de store regattene. Har du noen planer om noen større arrangementer som trekker særlig fra andre foreninger? Vi har, vi skal, i år skal vi ha Kogmesterskapet da, og det er jo for, i hvert fall et par foreninger. Brevik og Kragerø? Ja,
Og så går vi litt svangere med noe kanskje på Norsk Seilsportliga etter hvert. Mm. Det har vi lyst til. Vi ja. Tror det kunne være veldig fint å arrangere i Kragerø. Ja, med base på Sirmasonen, eller? Nei, vi... Eller Gunnarsson, heter det kanskje? Ja, kanskje. Eller på Kragerø Resort, eller det får man se på. Dette litt, ligger litt i magen på de som er ildsjelene bak J70-satsingen. Ja. Nei, det kan være fine baner der. Så, absolutt. Og tilgjengelig for publikum. Og, ja, absolutt. Vi har jo, det er jo fantastisk på Saltnes, men det som er et lite drawback for oss er jo at det er en øy. Mm. Så vi er ikke landfast. Nei. Og det er, for publikum så er det litt, litt vanskeligere. Mm. Men vi har en jævla fin gjestehavn der. Fantastisk. Ja. Fortell litt om den. Jo, den er, der har vi vel plass til en 20-talls båter, tenker jeg. Vi skal effektivisere den litt nå. Vi kommer til å investere... Vi har planer om å investere en godt og vel 2 millioner kroner i både havn og en sjøbu nede i havnen, en sånn samlingssted og grillplass og sånt nå. Det er en godt bevart hemmelighet dessverre. Så hvis du går inn på Visit Kragerø, så er det bare Jomfruland og inn på Gunnarsholmen som er listet. Vi har vært alt for dårlige til å markedsføre den. Så nå skal vi prøve å få øke aktiviteten der da, utover. Og så er selvfølgelig denne kiosken, den er jo betjent hele sommeren. Kiosken er betjent, vi har 8 uker med vertskap, boende vertskap, som er frivillig. Mm. Frivillig som stiller der. Og så har vi, ikke sant, det er sånn fin balanse mellom, det er ikke uthavn, men det er ikke inne i Kragerø, det er rolig og stille, og du har sanitæranlegg, og du har landstrøm, og du har fine badeplasser for unger, og kiosken er åpen, og... Så det burde være veldig, veldig bra for de andre som seiler. Blanding av uthavn og innhavn på en måte? Ja, på en måte. Mm. Hva koster det i dere? Nei, det er litt billigere enn i Kragerø. Mm. Så jeg har ikke satt prisen helt for år i år. Men, litt dyrere enn gratis og litt billigere. Litt dyrere enn gratis og litt billigere enn inne i Kragerø. Okay. Ja. Men der har vi mye å gå på. Mm. Nå har du vært leder da, i Seilforeningen i et år. Det er to, snart to. Mot året. Du må vel sitte en stund for liksom, å få dette ordentlig i gang? Ja, jeg ble spurt av, vi har satt på en sånn middag nede i Kragerø i fjor, og så ble jeg spurt av hun som jeg satt ved siden av, da, som jeg kjenner veldig godt, og spør hun, hvor lenge har du tenkt å sitte, Trond? Mm. Og så ser jeg meg litt rundt, og så sier jeg sånn, passer lavt inn at jeg må vel i hvert fall gi det 4 år. Mm. Og så reiser hun seg opp og basunerer utover hele, at han sitter i 4 år! Akkurat. Så det må jeg nok. Man må det, man gjør ikke dette på... Nei, det er jo veldig flott at du gjør det, for vi vet jo at det å verve ledere i disse foreningene er ikke så veldig lett. Nei, men det er gøy da. Ja. Det er givende. Ja, det er nettopp det. Ja, det er givende. Når man først gjør det, så ser man hvor givende det er. Ja, det er givende, frustrerende, morsomt og... Nei, jeg synes det er bra. Ja. Men du er altså utenbys fra, er det et pluss, eller er det... Nei, jeg vet ikke, jeg er jo badegjest da. Ja, men dere har jo vært der så mange, vi har vært der snart 100 år. Liksom, år. Ja, ikke sant? Ja. Så dere er vel regnet som... Ja, hvis du har jævla badegjester på den ene enden, og fastboans på den andre siden, av andre enden av skallen, så er vel vi sånn fastboans sommergjest der, tenker jeg. Et eller annet sted der. Akkurat. Ja. Mm. Og dere har vokst opp rett ved siden av båtbyggeri til Birger. Ja. Så det er jo der alle kravlytterne kommer fra, sikkert alle deres også. Ja, jeg tror alle våre. Mm. Så jeg fløy litt rundt og fløy i veien, kanskje. Ja. Men du er vokst opp i en seilfamilie da, fordi at din far, vi skal komme tilbake til den artiklen som kommer i Seilmagasinet, så kan jeg ikke si for mye. Men det var jo faren din da, som var opphavet i denne finholden, som bygget sin tid bygget, og som du har overtatt. Så han var jo aktiv og var jo en av Norges fremste seilere i årene etter krigen, sammen med broren Kalle. Ja, de seilte jo mannskap med Kong Olav blant annet, og de var drakeseilere, og fikk brynt seg mot de aller beste i drakeklassen. Ja. Så de var kjente seilere. Men selvfølgelig når de bodde i Kragerø, så var det jo fint å seile der. Ja, der bodde de jo. De fikk Kragerø-terne da de var små under krigen, da, for de hadde hver sin, og så... Mm. Brukte de, eller Kalle var han var flyver under krigen, men de yngste brødrene, de var jo det hele sommeren med hver sin båt, de, og seilte og holdt på. Og lærte å seile sund. Ja, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Men da var det jo også veldig kort vei til åpne baner på havet, som var fint å seile ordentlig. Ja. Fordi, som vi har sagt, inne i Kragerøfjorden er det ikke så enkelt. Men det var Bærefjorden som egentlig er en veldig fin bane å seile. Ja, er det noe annet som vi skal benytte anledningen til å fremme når du først sitter her? Nei, det måtte være at alle leserne deres kommer innom Saltnes, da. Ja.
Det er en fantastisk fin havn å besøke, så vi skal komme til å være veldig på det nå utover i sommer. Ja. Da kan jo jeg på en måte returnere invitasjonen og si at vi ønsker alle, alle medlemmer som leser i Selvmagasinet. Vi får si at hvis vi får et visst antall med besøkende av dine lesere, så, så får vi sørge for at alle i foreningen vår får Selvmagasinet tilgjengelig. Da. Det synes jeg. En bedre måte kunne vi ikke avslutte denne samtalen. Tusen takk, Trond, for at du kom og besøkte oss her. Takk for at jeg fikk komme.